min debut i et sentralbord. Jeg var 16 år og hadde fått fast arbeid. Av og til måtte jeg hjelpe til i sentralbordet, og der torte jeg var galskummelt. Så fornøyd når jeg hadde funnet dette navnet i lista og trykte på knappen. Det som var en mare var når han kom i retur, for da måtte jeg høre ekstra godt etter og notere en beskjed. Der så det jeg som passet små nervøse, da det ringte. Mannen i andre enden sa et navn, så jeg kjente igjen. Et øyeblikk, sa jeg, og sette han kjapt over. Sentralbordknotten blinkte og blinkte. Så kom han i retur med en annen ringetone. Jeg sette han direkte over igjen for å utsette den der beskjedskrivingen. Jeg innså at jeg måtte gjøre meg klar med beskjedblokken og plukke opp samtalen. Dessverre, han ikke inne. Jeg ble avbrutt av en noe oppgitt stemme i andre enden. Ja, men det jo meg. Han skulle bare fortelle at han ble noe forsinket på grunn av et uheld på vei til arbeid. Herre pitta, den stakkars mannen var både blaut og kalle etter å traske til nimmeste hus for å låne fasttelefonen, så han kunne ringe etter veihjelp og gi beskjed til arbeid. Så ble han piket og sett over til seg selv. Det var da jeg innså at sentralbordjobben ikke var noe for meg. Dette var i gode stund før mobiltelefonen sin tid. Sier du også bare navnet ditt først når du ringer til bedriften? Da kan du stå i fare for å få en god samtale med deg selv. Ja, hvis du blir sett over til deg selv da.